God dag alle sammen, og hjertelig velkommen til Spikkedalen. Mitt navn er Fredrik, eller Nordvind, og i dag skal vi ta og gjøre en liten annerledes video. Vi skal ta og spille et skrekkspill, et helt nytt skrekkspill som heter Outlast 2. Jeg har jo tatt og spilt gjennom hele Outlast 1 på kanalen, og jeg fikk ikke så alt for høye visningstall på det. Men det, rett og slett, det brydde meg ingenting om. Jeg ønsker å lage en serie for det her, for skrekkspill og skrekkfilmer er noe jeg hater, sånn seriøst. Jeg er verdens største pyse på når det kommer til skrekkspill og skrekkfilm. Så vi skal ta og spille en god del av Outlast 2 i dag, og så får vi se hvordan det går. Det kjente å bli kjempeartig. Jeg har maksa ut absolutt alt av grafikk ned på det høyeste som går an. Så tar bare kjøre på, trykker på new game, og så kjører vi bare på. Jessica Gray, from when we were kids. Oh, yeah. I haven't thought about her in ages. Hey, we're crossing into reservation land now. You said I'm looking for some sort of factory? Yeah. We can look, but there's nothing out here. It does look pretty empty. All the mercury in that woman's blood, she had to have spent at least a decade downstream from some pretty heavy industry. If you say so, man, you bought the time. We should record the record. Så vanligvis så bruker jeg jo å spille med høyttalere, ikke sant? Jeg bruker å spille med dem, men nå har jeg på meg headset. Jeg har på meg 7.1 surround sound, som sier at jeg har 7 høyttalere rundt her og en bass. Og jeg hører absolutt alt rundt her, og det er helt sykt. Den opplevelsen her er crazy. Kvaliteten er jo superbra også. Ok, sweet. Er det reporter eller hva som skjer? Har du en nesebor eller sånn? Nei, har du noe... Altså, jeg skal bare se om du har en buse. Vent da, jeg skal se om du har en buse. Nei, jeg må gjøre det seriøst. Wow, se der ja. Det var det jeg bare ventet på. Skal vi se her nå, vet du. Nå går helikopteren ned. Å, fy flotte. Wow. Wow, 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 wow. Å, fy til katta. Ah, this is some crazy shit. Ok, nå er jeg jævlig spennende på hva som skjer egentlig. Outlast 2. Dette blir spennende. Dette blir utrolig spennende. Fy flotte. Kødde, eller? Hvor er vi nå? Hvor er vi nå, egentlig? Wow, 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 wow. Rune nå, kompis. Rune nå. Jeg vil ikke det her. Jeg kødde ikke. Jeg fikk ut. Jeg vil ikke det her. Jeg vil ikke det her. Jeg fikk ut. Dette er skremmende. Tre unge. Bøker. Jesus, og nå hører jeg allerede noen som går her en gang igjen. Halla, kompis, du! Borte her. Kompis, hallo! Hallo! Ikke stikk av. Og nå begynner jeg å bli nei, du, fy flate, jeg hater det her. Jeg hater virkelig det her. Skal vi slutte å gå fremover? Jeg vil ikke gå, vi må det. Vi må gå fremover, jeg vil ikke gå fremover. Hva som skjer egentlig? Hvor ble det noen karen som gikk her da?
Dæven. Ok, bra introduksjon, si. Fy flate grafikken, altså, innskyld sammen nå. Det her skjer bare på spillet, ja. Fy flate grafikken her, rett bra. Fy flate hvor bra grafikken her. Innskyld, altså. Nå er vi tilbake til gameplayet. Jeg er bare så imponert over grafikken her, altså. Helt sykt. Ok, men nå har vi selvfølgelig krasjet fra det der helikopteret. Skal vi se, vi overlevde i alle fall, og vi har kamera på det. Helt utrolig at det har vært likevel. Helt utrolig. Og se der, ja, der har vi det helikopteret. Ok, we can see your BT, we're pressing tab. Det skal vi ta og gjøre nå. Find Lynn. Review footage. Ok, vi får se alle folk hva som skjedde. Play. Dette er stil, ass. Hva er det som skjedde? Ok, det er det her som skjedde. Hva skjer her da? Nei, vi må tilbake. Vi må der. Play. Det var det her som filmet. Det var det her som filmet. Nei. Det er så jævlig genial. Disk kronologi. Ok, Genesis job, blablabla. Ok. Jeg er så jævlig genial. Ok, nice. Vi må komme oss ned. Vi kan ikke hoppe ned hvor jeg kommer. Vi må få komme oss ned i plassen. Og det gikk opp her. Her kan vi hoppe ned, vet du. Der, ja. Yes, da har vi kommet oss litt lenger nedover. Det er en god start. Veldig, veldig god start. Får bare ta og følge veien nedover her, for her ser det ut som det er en vei. Helt typisk, så det er rart at det plutselig er en vei nedover her. Rart det. To jump again, press space. Whoop. Der, ja. Nydelig. Og så må vi vel ned her. Og så to get to the ledge, just move towards it. Ok, nice. Da vet du, da har vi kommet oss god vei over. Her kommer vi oss godt over da. Og her ser vi selvfølgelig her. Importene events should be captured in video. Press to this camera recording so remotely. Du vet bare blinker red. You mean aiming to recording event. Ok, så det her som har skjedd i alle fall. Det her skjønner det blir min rapport da. Det her er jævlig tøft egentlig å spille her. Utrolig bra. Vi har recorded. Ok, nice. Da ble det rekordet. Hva er det egentlig som har skjedd her, og hva er det egentlig vi skal prøve å finne? Nope, her er det absolutt ingen kropper. Det er jævlig bra for at det ikke er heller. Vi får i hvert fall ta og gå videre og se om vi tar og finner de kroppene til det her. Use night vision to see the dark rays to camera and press F. F. Der vet du, nå snakker vi. Nå snakker vi her. Der ser du som et eller annet. Oh, fuck me! Fuck. That did not happen in the crash. Fuck this. Jeg står ikke dum som går bortover også, men jeg prøver i alle fall. Jeg står ikke dum som går bortover. Det der er ikke et kvinne. Det er ikke et kvinnemanske. Fy flate. Fy flate. Jeg er målløs. Det er sykt. Det der er helt sykt. Hva er det som skjer egentlig? Dette spillet er så jævlig bra. Jeg er så gira. Så gira. Fy flate. You can look back by holding alt. Ok. Det vil jeg egentlig ikke da. Ikke det hele tatt, og skjedde bak meg. Lynn! Kan du slutte å gjemme deg? Kan du bare komme tilbake, eller? Dette er jævlig barnslig. Kan du ikke bare komme tilbake, Lynn? Jævlig umodent. Gjør. Ok, nice. Dette er jævlig bra. Ok, unnskyld, men jeg må bare ta. Fy flate, grafikken her er så sinnssyk. Fy flate. Dette er sinnssykt.
Skal vi skje noe nå, eller? Eller hva? Noen tornado her også. Det er han der! Det er han der! Det er han der. Jeg kødde ikke. Det er han der i hvert fall. Det er han der. Det er Sverige. Jeg sverger. Det er folk her. Jeg kjenner på meg. Det er folk her. Det er så gøy folk her. Det er så gøy folk her. Åh! Det er veldig mye fokus på det her med Jesus, da. Wow. Halla, Bushan. My dear... Du kan lukke den nå. Nei, jeg må se på deg. I can't pay for the gun. Ok. Det var jo ganske... spennende, ganske rart. Hå! Dæven! Satan! Litt bra der, her. Hadde vært et spøkels. Der står det en kiss! Halla? Å, vi får ikke å slamme det. Der står det en til! Halla, Bishan! Kan vi bare springe? Kan vi bare gjøre det? Ok, hit skal vi. Ikke. Nei, vi skal her. Jeg spring. I'm out. That's fucked up. Dette er selvfølgelig fucked up. Fy flate. Vi må sikkert inn her også. Vi må inn her også. Det er verste, vi må inn her. Steike! Ikke kult. Ikke tøft eller tatt. Ikke nice. Had the ball take me use lock. Or unlock. Er det hell? Æsj! We can hide by crawling under beds. Ok, det kan jeg ta og gjøre. Greit, spennende. Spennende. Da vet vi i alle fall at det kommer til å komme noe sånn et eller annet jævlig skremmende. Hei, det gikk han til å gå ut. Vi må ut her. Jeg ser ut så jævlig stor pyse. Jeg kødde ikke. Jeg er den største pysa som finnes i hele verden. Jeg kødde ikke. Fy flotte. Nå begynner jeg skummel lyd også. Nei, vet du. Så seriøst. Jeg kjente å slå til skjermen. Jeg kødde ikke. Jeg er så skremt. Dette er ikke artig i hele tatt. Bare gi dere. Bare slutt. Kan ikke bare stå still. Slutt å beskremme hele tiden. Jeg skjedde å springe. Jeg kødde ikke. Hva for noe syke greier egentlig det er for noe? Dette er helt sykt. Jeg kødde ikke. Halla balla. Er det her er party? Eller er det ikke er det party? Pick up. Midwife slammed. Baby is coming. Ready the knife. The baby is coming. Knife with wife. Mother to the enemy. Stand within. God's creation saved with sin. Hallelujah, stay the storm, no longer must we wait for the dawn, the enemy born, to die in the temple gate, the baby is growing, her body swells, the baby is growing, sent from hell. Shit, det her er noe seriøst, noe mest døpt, ass. Er det en baby, eller hva er det egentlig som har kommet ut derifra, eller hva er det egentlig som skjer? Jeg ser fortsatt at det er babyene her, da. De er jævlig scary. De er super scary. Og her... her er det fylt med babyer. Som er brent. Gitt ja, de er brent. De har tatt alle babyene og brent dem. Fy flate. Fy rene flate. Ok, det der er jo bare helt... ok, greit, skjønner jeg. Bare stå yng da, det går fint. Og så er jeg med babyene også, så er jeg med dukkene.
Det er dere her. Det er noe rart med det her, altså. Det liker ikke jeg. Det her er ikke kult, helt tatt. Det her liker ikke jeg. Det her er noe skikkelig scary shit, ass. Fy flate. Her er å kjøre som et eller annet til dotterne. Vi fortsetter bare, vi i alle fall. Nå er det noen. Nå er folk her. Hallo? På tissen. Vi døva. Gjør vi. Det der var ikke meningen at skulle skje. I det hele tatt. Hvor er det egentlig vi skulle lande? Vi springer, der går ikke. Under, tilbake. Hallo? Kommer du? Eller kommer du ikke? Hvis du garanterer forbi det her, damer. Nå kommer vi ikke, altså. Hun tør ikke å komme tilbake. Hun tør ikke å komme hit. Det gjør jeg ikke. Men du følte meg det jeg tør, da. Åh, gikk det der. Dette er så jævlig skummelt. Dette er så sykt. Dette er seriøst så helt jævlig sykt. Og hvorfor går vi egentlig husene til folk, da? Jeg skjønner ikke det her. Det er jo gale hodet, jo. Gale dame. Gale dame. Ha deg vekk. Litt spøkels. Ikke mye småbørs beholdning. Ok. Og nå hører jeg dama. Chapter, sånn orker jeg. Jeg vil gjerne finne hva som skjer. Og hvor er Linn, eller hvem vi skal ta og finne. Dette er seriøst helt sykt. Fy flate. Kjemmer nå, nå kjemmer. Jeg kunne ikke, hun kjemmer. Ikke gjør noe. Ok, vi springer. Her springer vi. Legit, jeg vet ikke hvor vi skal han. Fevi. Ikke Fevi. Nope. Vi skal han hit. Du kan bare skrupe ut en mikrofon, plus vet du her. Oi. Fytti gata. Ok, vi må ta kombos i alle fall. Nei, vi må åpne vinduet. Ha det vekk!
Spring! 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 Vi spring! Vi spring! Vi spring! Hvor skal vi? Hvor skal vi? Der skal vi ikke! Halla balla! Ha det bra! Ha det bra! At det seriøst skulle være så jævlig vanskelig, hadde jeg ikke trodd. Det her var jo veldig, veldig, veldig skummelt. Det var... ja, ikke så skummelt, må jeg si. Men i alle fall, jeg tenker å avslutte første episode her. Hvis du likte, så ta gjerne og legge en like. Det er gjerne å kommentere om du ønsker mer. Superspennende, superartig, superskremmende. Jeg hater ikke spillet allerede. Det tror jeg er veldig, veldig positivt å gjøre også. Gjør det, ta gjerne abonner på kanalen hvis du heller ikke har gjort det, så får du ha en fantastisk fin dag videre. Ta gjerne å legge meg til på Instagram, ta gjerne å finne meg på Facebook, ta gjerne også legge meg til på Snapchat. Du finner linker i beskrivelsen, så gjør det litt enklere for deg. Og så ses vi i morgen med en ny video, ok? Ha det bra!